Vi har ei veldig glad, ei veldig snill jente. Og vi tror jo at en av hovedgrunnene til det er at hun har fått så mye kjærlighet hele livet sitt. Og vi har vært veldig bevisst på det at vi skal gi henne mye positiv energi. Og det har jo også gått i den retninga at jenta vår er blitt veldig flink med å gi komplimenter. Jeg tror jo at hun har knekt en kode. Man må gi mye kjærlighet som menneske for å få mye kjærlighet. Jeg elsker deg mer enn deg. Nå, jeg tror jeg elsker deg mer enn hva du elsker meg. Nei, jeg tror jeg elsker deg mer enn deg. Det er jo covid-19-tid. Og vi ønsker jo også å gjøre det beste ut av situasjonen nå. Feire påsken som vanlig, da. Vi er jo selvfølgelig hjemme, men vi har jo akkurat kjøpt oss hus, og ja, vi har vært så glad for at vi har fått epletreet med på kjøpet, og det er så fint, og vi liksom ordna det til at ungene skulle kose seg og leke seg med, rundt med epletreet. Og vår, og blomstrene kom frem. Men så kan det jo snu seg i løpet av et nanosekund. Og plutselig, før man vet ordet av det, så hører vi jenta vår skrike skikkelig høyt. Og når jeg da ser armen hennes, har du veldig vondt? Altså legene og alt av helsepersonell og kirurgene og alle var så snille mot jenta vår og behandla henne som en prinsesse, og hun fikk så mye kjærlighet. Jeg fikk et skap for å låse inn klærne mine på, og da sto det 11 på den døra, og det sto 11 på nøkkelen. Og 11-11 skal vel være en sånn veldig positivt tall. Så da visste jeg det at det her kom til å gå bra. At noen opererer, så har man jo lyst til å være der mer enn å passe på henne. Og jeg ble nervøs, for det tok veldig lang tid. Og jeg bakte Gud om at det skulle gå bra med henne. Jeg kommer ikke til å klare å sove i natt, fordi jeg kommer bare til å tenke på at hun skal operere. Og så tenke på hvordan hun har det. Ja. Bare hvis jeg hadde vært der. Hun har det bra. Hun skal ha det bra. Men det som er veldig fint å vite, er jo det at operasjonen gikk veldig bra ifølge legene. Og nå er det bare healing, at armen skal bli bedre. Det er det vi går i møte nå. At Liliana blir litt bedre for hver dag som går. Hei, lille jenta mi. Hei. Jeg brekka meg. Ja. Det gjør litt vondt. Ja. Men nå blir du bare bedre og bedre fra nå av. Så snart så kan du ta av deg gipsen. Men du har vært veldig modig, Liliana. Veldig flink. Så da ønsker vi deg en god bedring så lenge. Så kommer alt til å gå bra. Nuss, nuss. Nuss, nuss. Nuss, nuss. Nuss, nuss. Du møter fine målinger, da. Du bare tar en temperatur nå på slutten, så er den ferdig.
ved albumen her. Ja. Sånn, så det kunne bli litt sånn. Ja. I stedet for at det henger nakken, ikke sant? Ja. Ja. Da vet vi det, Lilian, at den blå lappen skal være på, den, på fremsiden med armen, og så den hvite lappen. En hvit lapp her nede. Og der nede. Ja, en hvit lapp her. Mm. Ja, det er godt. Ja. Jeg tror jeg har det riktig godt da. Mm. Lykke til. Ja, dette går så bra. Altså. Ja, det var godt. Ja. Se på deg, fikk du ikke klare din lille... Nå, hei! Mm. Ja. Ja, det er din. Ballong. Og så har jeg en jakke egentlig. Mer frukt. Frukt? Og Liliana, hun hadde ett ønske. Når hun hadde første dagen etter at hun kom hjem. Og det var at hun ville se på meg og Isabella at vi spilte Super Mario. Det var ønsket hennes. Så vi gjorde det. Vi lot henne få ønsket, men vi syntes at det var trist at hun ikke fikk være med og spille, at hun bare måtte se på. Men sånn var det. Ja, vi får ny verden. Ja. Denne nye verden er fantastisk. Jeg må ikke stå der. Men så fant jo jeg og Liliana ut det at det gikk an å spille med bare ei hand. Husker du det, Liliana? Ja. Hvordan synes du det er å spille med bare ei hand? Gøy. Ja. Men det er kanskje ikke like lett som det vanligvis er å spille Super Mario. Mm. Og grunnen til at du er lei deg der, det er for at det var ikke så lett å spille Super Mario som du hadde tenkt at det var, med bare ei hand. Den sommerstua som vi har, liker du deg der? Ja. Hva du liker med sommerstua? At jeg har laget bål og spise der. Og varme ballen. Mm. Enn pizzaen, likte du den? Ja. Nei, jeg hadde ikke spist noe pizza. Gjorde du ikke? Nei. Enn den hjemmelagde potetgullen til mamma, da? Bare den. Så den synes du var god? Mm. Også salat. Der tar mamma bare litt salt der. Det er bare en uke igjen til gipsen skal tas av, men så må hun jo ha to sånne metallnaler inni armen i 6 måneder. Dette kommer til å gå veldig bra. Nå er Liliana over det verste.